mitt navn er Lena, og her på YouTube så heter jeg Lena Redbow. Jeg kommer fra Trondheim og er 13 år, snart 14. På min kanal så finner du videoer om innkjøp, sminke og litt sånn jenteting. Grunnen til at jeg begynte med YouTube, det var vel egentlig hovedsakelig på grunn av bloggen min. For jeg har lagt videoer til den. Men så fant jeg ut at YouTube var ganske artig da. Så da fortsatte jeg med det, og nå har liksom YouTube blitt like stort som bloggen min, enda større også. Jeg har 8400 subscribers, tror jeg. Så det har blitt ganske mange etter hvert, ja. Jeg tror jeg er en av de yngste i YouTube-samfunnet i Norge. Jeg tror ikke det er så veldig mange som er så mye mindre enn 13 år, nei. I hvert fall ikke som har så mange abonnenter, så det er veldig artig å få være med på det da. Jeg har lyst til å begynne å ta den litt mer seriøst, og bli enda flinkere på det med redigering og filming og lys og vinkel, og gi abonnentene mine enda bedre videoer med bedre kvalitet da. Og legge litt mer tid inn i det og sånn. Så, for jeg synes det er veldig artig å holde på YouTube, så det er noe jeg vil fortsette med i lengre tid. Altså, det er litt vanskelig å forklare, men altså, du får en sånn spesiell måte å uttrykke deg selv på. Det er veldig rart egentlig det med YouTube. Du sitter jo foran et kamera og snakker. Men du blir liksom hørt på en måte. Og det er en måte der du kan vise kreativiteten din fra en annen vinkel enn det du gjør alle andre steder. Når jeg leste alt som Nordic Screens gjør, så det veldig positivt ut, og det så ut som jeg kunne hjelpe meg med det jeg vil, altså lage bedre videoer. Og de har et sted nede her i Oslo der det er litt sånn proffe filmutstyr og sånn et sted der jeg kan være da. Så det å være med Nordic Screens, det bare føler jeg kan hjelpe meg veldig masse med det å levere bra videoer til alle som ser på dem. YouTube har også hjulpet meg med å få nye venninner, for eksempel jeg har masse bort på her. Og for eksempel uten YouTube så hadde jeg ikke suttet her akkurat nå. Noen av mine beste venner har jeg fått på grunn av YouTube. Og det at de også er med i Nordic Screens, det er jo veldig positivt, for da kan vi møtes enda mer. Hvis jeg får en dårlig kommentar, så er det vel egentlig ikke så mye jeg kan gjøre med det. Du kan ikke få alle til å like deg i verden, og sånn er det bare. Det er ikke så mye å gjøre med det, egentlig. Så ja, jeg tar meg ikke så nær av det, fordi at det er så mange andre fine kommentarer som jeg heller ser mye mer på og setter utrolig stor pris på. Så haten på en måte drukner i alt det fine folk sier da, så det bryr jeg meg ikke så mye om da. Så er det jo folk som kommer bort til meg i byen av og til og sånn da. Det er jo bare kjempekoselig, det er koseligste jeg vet.